Velkommen til Kajalundveien studentboliger. Her finner du 60 splitter nye leiligheter midt i sentrum av Mo i Rana. Det er nærhet til alt du trenger, og bare et steinkast unna universitetet. Velkommen inn! Da skal vi ta en titt på en av leiligheten. Her er det mange smarte løsninger. Det er massevis oppbevaringsplass, så du har plass til alt du måtte trenge. Her er det eget bad og eget kjøkken, og leiligheten er fullt møblert, så det er bare å flytte rett inn. Hvis du er heldig, så får du en leilighet med skikkelig fin utsikt, og vi er så nært campus at du faktisk ser taket på bygningen. Her i første etasjen er det en stor felles stue som alle beboerne disponerer. Her er det massevis av settegrupper, det er en stor TV og det er stort felles kjøkken, så her kan man både kose seg i lag og man kan lage et stort felles måltid hvis man vil det. Her er det fullt utstyrt kjøkken som alle kan bruke. Her er det også et moderne, døgnåpent vaskeri, og alt styres gjennom en app. Du trenger heller ikke ta med det vaskemiddel, fordi det fikser maskinen helt selv. Det er 60 leiligheter, hvor 12 universelt utformet med rullestolsirkel i alle rom. Studentboligene ligger nære til kino, basseng, utesteder, konsertscener og alt annet sentrum har å by på. Velkommen til Kajalundveien studentboliger.